Nå jeg på bølgen. Rett bak meg her kommer ny 134. Byggestart I 2013. Kongsberg Arbeiderparti har jobbet hardt med den saken I inneværende periode, og vi fikk prioritert den fram I første del av Nasjonal transportplan via vårt lokale, regionale og sentrale nettverk. I neste periode, neste kommunestyreperiode, så må vi jobbe for byggestart og for realisering av den nye veien. Det blir et av de viktigste prosjektene vi skal jobbe med I neste periode. Med meg som ordfører så skal vi sørge for at prosjektet kommer godt I gang. Det trenger Kongsberg, hvis ikke så kommer vi til å ha kjempestore trafikkutfordringer I fremtiden. Ny E134 nå kostnadsberegnet til 2,9 milliarder kroner. Vegvesenet sier at det et nøkternt prosjekt. Årsaken til at kostnaden har gått opp at trafikken har økt, og det gjør at vi må ha mer firefeltsvei og doble tunnelløp. Det går også I forhold til trafikksikkerhet. Et bredt flertall I kommunestyret har tidligere sagt at vi sagt ja til delvis brukfinansiering. Det må vi stå på, fordi Kongsberg trenger veien. Det viser at vi en by, en kommune I vekst. Og hvis vi ikke får ny 134, så kommer Kongsbergs utvikling til å hemmes. Og det har vi ikke råd til, ikke minst I teknologiindustrien som ligger bak her. Ny 134 av Kongsberg nok den saken, den viktigste saken jeg har jobbet mest med I inneværende periode. Og det blir det også I neste periode, hvis jeg fortsatt blir valgt som ordfører. Hvis du stemmer på Arbeiderpartiet og meg som ordfører, så garanterer vi at en ny 134 kommer på I løpet av få år.